Så vi har sett på det imaginære tallet. Forhåpentligvis så vet vi allerede hva reelle tall er for noe. Vi kan jo ta en liten repetisjon. Reelle tall, det er rett og slett alle tall som finnes på tallinja mellom minus uendelig og uendelig. Og det er egentlig alle tall du kan tenke på, som for eksempel 0, eller pi, eller e, eller minus 10, eller 1 million. Det er noen eksempler, så rett og slett alle tall på den tallinja er reelle tall, og du ser at det er jo ikke akkurat tegnet helt i skala her, men det er ikke det som er poenget. Hvis vi tar for oss komplekse tall, så er det tall som er på formen, for eksempel hvis vi tar et komplekst tall z, så kan vi si at det er på formen a pluss bi, der a og b de er tatt ut fra den reelle tallinja, det er reelle tall, og i er da den imaginære enheten som vi snakket om i forrige video. Så eksempelvis så kan vi jo ta z er lik 7 pluss 3i. Og det vi har da, det er at et komplekst tall, det består av en real del. En real del og en imaginær del. Imaginær del. Og hvis vi fortsetter å tenke på reelle tall, som tall langs en endimensjonal akse, så kan vi fortsette her. Og så kan vi for eksempel se på, la oss ta et helt vanlig koordinatsystem, der vi har x- og y-akse. Og vi vet jo at alle punkter i et sånt her plan, kan vi jo skrive for eksempel, hvis vi tar det punktet her, så har vi kommet til 3 på x-aksen, 3 på x-aksen, og vi har kommet til 6 på y-aksen. Så punktet oppgis som 3, 6 med komma imellom. Og det kan vi også gjøre med komplekse tall. Vi ser på det som punkter i et plan, der den ene aksen er den reelle tallinja som vi demonstrerer her. Og det har vi her, den reelle tallinja, vi kan kalle re. Og langs y-aksen, eller det som var y-akse her i hvert fall, kan vi nå kalle den imaginære aksen, im. Så hvis vi skal ta og demonstrere det tallet som vi hadde her, 7 pluss 3i, så ser vi at 7 det er realdelen, så den finner vi på den reelle aksen. Det er der. Og så ser vi at den har 3i, så vi beveger oss 3 i positiv retning på den imaginære delen. Og så finner vi ut hvor de krysser hverandre, det blir der. Så her har vi det komplekse tallet 7 pluss 3i. Så rett og slett så kan vi se for oss komplekse tall som punkter på det komplekse planet, eller rett og slett i et todimensjonalt plan, der vi har en reell akse og en imaginær akse. Så komplekse tall det er rett og slett en viderebygning fra den endimensjonale tallinja som vi hadde her, der vi bare hadde reelle tall. Så utvider vi den til en ny dimensjon som vi kaller imaginære tall. Og hvis vi skulle ha demonstrert tallet i, så ville jo det bare vært 1 i den imaginære retninga, så det ville vært her. Og i kan jo da skrives som 0 pluss 1 i. Det er jo et komplekst tall. Det blir jo hvertfall et komplekst tall når vi skriver det på denne måten. For eksempel hvis vi har et helt vanlig reelt tall, for eksempel 5, så er jo det et tall som ikke er komplekst, fordi det har ingen imaginær del. Og da forholder den seg langs den reelle aksen, og blir da et punkt kun på den reelle tallinja. Så forhåpentligvis så var det ganske lett å forstå. I neste video så skal vi begynne å faktisk regne med komplekse tall, og se at det er faktisk ikke så mye vanskeligere enn helt ordinær algebra.